gratulerer så mye med seieren I PLO her I Dublin. Hvordan føles det å være Norgesmester? Det føles særlig det. Helt nydelig, det det. Har du vært I nærheten av å være Norgesmester før? Nei, det har jeg ikke. Jeg kom litt nærmere på 40. Plass under Mogalmo nå I Maine, men ikke noe mer nærmere enn det. Men altså, hvordan, fortell litt om den siste hånden her nå. Hvordan var det egentlig? Nei, det var egentlig... Fikk essebar og fikk jassa på den litt rann. Og så var det egentlig... Han hadde ikke så mye I forhold til potten, så det var egentlig bare å få det på. Og han hadde en ganske grov hånd mot essebar der, men vi var heldige og fikk esse på turn, og da mistet jeg mye out. Bra, men hva skal du gjøre med pengene? Det må jeg nesten spørre om. Nei, det ikke så mye man skal gjøre. Vi får gamle videre da. Så vi får bygge det videre. Du skal spille main, ikke sant? Ja, jeg tenker jeg spiller main, ja. Det blir spennende. Gratulerer nok en gang. Det var fantastisk spennende å se på, og kos deg.